Så vi etter vi en sending her fra Iktus, og nå har vi haft advent, kommet til enden av adventene, og tror har vi yngst at her var en tale, en såkalt jolatale her i det. Og jeg kaller evne for jola-sannleitjen. Jola-sannleitjen. Og jeg leser ur Lukas kapittel 2, og det det som av røtten hesa tøyene vil kalla for jola-evangeliet. La meg lese hendan teksten ur Lukas 2, og det kapittel 2 som jeg sier, og fra vers 8 og til vi vers 14. Og det ljøver såleis og i Jesu navnet. Her alai våre nekrer hirar, og lov ut av marskene og hilde nottarvakt i fylgesøynum. Nå stod angel herrans fyrirtaimun, og dårt herrans lyster rundt omtær, ta vårt her ekvelige ratter, men angelen sier vi tar, øttest ikkje, kun gjøre tikkun stora glede, og skal være fyrir alt fölk. Tikkun i det frelsare fødder, som Kristus Herren og i stegi Davids, og hetta skulle det hava til tekjen, de skulle finna bad, sveipa, litjandi i kruppo, og i sommerstund verkja egentlig noen staurer himmalskur herskare, og lova i god og seie, dård vire god i hattene, frier av gjørende, og i menneskjen gåur touch. Uttrykket jola evangelien, det ikke et uttrykk som vi hava eller finna i Bibelene og i heila tidsen. Vi hava heller ikke høgtøyene jol nekrastane og i Bibelene nevnta, då det første godt 300 årene, ta feirar man alls ikke Jesu føying, såleis. Hverste foreldre Jesus Jesus sjálfur, apostlaner, etla til første kristne, feirar føyingar de hverste kjassa sjálfun, og en minne tja Jesus. Og undan nok, det var nemlig ikke helt å være helt rett at halda føyingar de hvor det var så, det har vi ikke finnet å vite. Det tog en naturlig grundfyrer at Jesu føyedato alls ikke nyefelt nekrastane utom en heilige skriften, eller utom en gamle klassiske skriften, eller utom en apostolske skriften, og så videre. Og være vi åren ungastene avlagt i Bibelen, eller i Nødja testamentet, eller av brøven og apostlene, at vi skal feire og minnes Jesu føying ved en særligere høgtøy. Så man skulle minnes Jesu føying, men ikke nødvendigvis ved en særligere høgtøy. Og det er sagt, har vi hva lett at det ikke forgjørst uttøy, om vi har en særlig høgtøy eller tøy i årene, hver vi minnas Jesu føying og fokusera at her av en særlig hatt og gjøre hver en øren gaver og så videre. Det ikke skreft og ikke forgjørst og tøy, men som sagt, vi de ungastene i skriftene avlagt at gjøre det. Hette her vil ta ikke sia at apostlaner og de første kristne, eller de første tryggvande, alls ikke myntust, og hoksa om Jesu føying og hans kom til gjerrer. Det gjør det så sannelig. Men, som allerede sagt, det hilde unga sérstak og hatui og tui sambanden, såleis som vi det var gjørsta det senaste 1600 årene. Men, da dette sagt, så kan man kortene sia, og dette vil jeg legge dent av, men kortene kan man sia, at det første kristne, det myntust føying Jesus og deia Jesus kvann fyrsta dag og i vikene av ein særlig hatt. Nevnelige, ta de høttu eller komme saman til breibroting, eller minnesmålt i herrans, eller det som eisne vil kalla for altargång. Så vi kan sia at det første tryggvande, det første kristne, det hilde så start, jól kunne vi sia kvarja viko for tannskuld. Og det var sagt hans til han som vi eisne halda i det, da vi minnes herran, vi minnes målt i hans herra, vi breie og vøyne, da kunne vi si at vi halda begge jól og postjer samstundes. Jeg minnes en mann, en eldre mann, samkommen i Ebenezer, han bladde å si at folk snakka om at halda jól, så kunne jeg teka nekka såleis til, og kanskje var det eisne synder i kjemte, at han hugsa at han helt jól
kvanta, bæje jól og påske, kvann einasta det, tog at, som man sier, at han takka i god kvanta fyrir at Jesus kom til gjerrar og var fødder, og han takka i god kvanta fyrir deg hansara og oppreis. Så at jeg halde kan sier han, at jeg halde jól og påske kvanta. Og det nekka om det her. Vi må minnes til, vi må anse etter, jeg vet ikke einas hugsa om disse her store sannleikene, bare avvisar tøyer og arenon, og prædik om det, bare avvisar tøyer og arenon. Sannleiken om at Jesus var føtter, sannleiken om at han døy og reis oppater, og sannleiken om at heila i anden kom og samkomma var født, nekka sannleikar som vi ei at minnast og hava i hova kvann einast av det, og vi ei at prædika om hettar kvann det og i arenon. Men som vi sier, Janne, det gjør han ikke om vi hava og jøkken are onkra avisa tøy kan vi gjøre særlig nek bort ur hesson evnen. Og det gjør vi det. Det var ikke for den romverske keisaren Konstantin. Da han gjørdes en kristen, det noe nek som jeg var stod om å være en kristen. Jeg vet ikke hva tåra døm om det, at jeg er så ikke. Men i øtlo føren var han en store sympatiøser fyretaimon kristne og kristendomen i hele tiden. Hesen her keisaren Konstantin, han er en tryggvande mamma som er Helena. Han gjør det av føyngar der hvor Jesus er. Det er ikke veit når Jesus er føtter, som vi allerede har nevnt. Ikke veit det, ikke hevet han dater. Men han gjør det av føyngar der hvor Jesus er, skal haltast om alt rommare rydtje, og han gjør det av at det skulle være dæveren den 25. desember som skulle haltast av kvarjon åre til minnes om Jesu føying og Jesu komo til gjerrar. Det var også vært at han valgte akkurat 25. desember, til det jo sol kom dæver. Til dæveren som er den største dæver, og at han dagen begynte å lusna, solen vendte seg atter okkara vei, kunne vi si, solen, ljóset vendte seg atter til okkara solen, for å hakka i himmelen, og det ble ljósare tøyer, til at en sol kom dæver. Her som dæveren hei, og jeg noen flere ølder ved hilden, som man heier, til heiers fire solene, at hun hakka i himmelen, som man heien varsla. Og dette ville keisaren få gjort liot vi, og han sette 25. desember som den dagen. Nå skal han haldas til minnes om at Jesus var føtter. Og det var sikkert ikke av onken at han valgte 25. desember, nettopp sol kom dagen. Til hvert var større høskande enn å minnes Jesu føying, nettopp henda dagen. Til Jesus var et sanna ljøse, et stora ljøse, som var kommet i heimen, og som Johannes sier i Johannes kapittel 1, vers 9, at nå ljøse kommet i heimen, som skal lysa for øtlån mennesken. Og det var just det som hendte, ta i Jesus kom inn og i hentan heim. Jeg tåre å si det her om Konstantin keisaren og mamma hans Helena, at de ivest unga løte ui, at keisaren, altså mamma hans de var skilt, de var fæta, tuttningen av at goddommeren hei åpenbæra seg og i holde og i middelen mennesker, og at hetta såstad var godt og all nøyot at minnast. 25. desember og i åren 336 var såstad fyrst og fer at Jesu føying var hilden allment som en Kristus messa, og som man høgtøy og i ötlån til romverska rujtjunum. Og oppbyggjøkken øldenar, søyan i år 336, til dagen i dag, hever 25. desember vært feiraver som minnesdaver om Jesu føying alla stedene her kristendomeren kommet fram. Og i de engsttalande heimenon, her var daveren og høgtøyen kalla for Christmas, som merker Kristus messa, og i Norrlandon blei daveren og høgtøyen kalla jól. Hetta et år som målsliga ikke hever vi året Christmas, enske året Christmas at gjera, og til blanda avskåaner i middelen malfolk om opprunan til dette året etter dette navnet jól. Og i adventstøyene, som jo til, ikke tikkene sier, som til 4 vikene under jólen,
ta det vi løyva okkon a skøyta åre jól og på åre evangeliet. Og tog det at vi disse togene så ofta høyra at det vil sagt jóla evangeliet, eller jóla bådskapen. Og særlig vil det brukt innenfor folkekirkene, men det vil mer og mer brukt innenfor frisamkommende eisene. Nå, jóla evangeliet ikke et annet evangelium enn det som annars og vanlige vil prætika i jøkken alt året, bare i kyrkjen og i samkommensalen og så videre. Men ta vi skøyta året jól og poi evangeliet, og få så stått jóla evangeliet, så det tog at oppunder jól, altså i adventstøyene, der 4 vikene, adventstøyene, ta innskja vid, som nevnt jeg byrja vi, at letja en særlig dent av, meira enn tøyer av ærenon, av sannleikan og lærerne om just Jesu føying og Jesu komo til gjerrar. Hesa tøyina av ærenon, ta letja vi særlig dent av, vi som tala Guds år, letja vi særlig dent av, at han som var hitt evige året, og som var hitt evige god, gjørdes holdt, og tog bostad mellom mennesker, til tess at gjerast frelsare menneskjans. Tøy det at vi hava jóla evangeliet. Tøy det vi hava Christmas, som det eitre enskon, eller Kristus messo. Tøy det vi feira jól. Tøy det vi gjeva gaver. Tøy det vi mottaka gaver. Tøy han, Jesus, som var ryker, han gjørdes fatakur, vi har leda seg fua inn i henda heim, som en gava, så les av vid, som var antalliga fatak, og for tanskuld antalliga deg, kunne teka imot hesare gavene, og gjeras antalliga ryk. Hetta gavan iver allar gaver, og hetta den sanna jóla gavan. Jóla sannleikin. Vi leser i Øren Korinthbrev 8:9 hese underfulle år, at de kjenner jo nøye Herre okkara Jesu Krist, at han for tikkara skuld gjørdes fatakur, til han ble født i Bethlehem, til han var ryker, til han menn jeg var i himmelen, til han var ryker, for at tid vi fatakt hansara skulde være ryk. Og til å komme til trygg av Jesus. Men det nå helt så? Nå har vi hva spyrja meg sjálvan, eller kanskje at argumentera imot meg sjálvan egentlig, det nå helt rett? Ta og sige, som jeg sier, byrja vi, at det første kristne alls ikke feira av Jesu føying og Jesu komo her til gjerra. Og i en som andre bakus man ser på det, og i en forstand det ikke helt rett å si så leis. Det ikke helt så. Og jeg skal begrunde det ved disse neste minuttene. Nå verleikken han at de allar første som opplevde frelseren fysisk, da han var nyføtter, de hadde en gledelige og en festlige oppleving som de omgående avur hadde oppleva. Og de grip på chansen. De så og de skilte sånne vidjene tog. De tro bådskapen. De levde seg inn i hettar og feira av storhendingene. De sånne gods var føtter. Tog de var vittne til just hettar. De allar første, de opplevde og feira av så sannelig de allar første jalen. Så spurningen hesen, hver våre hese, så feira av de allar første jólene. Hver våre de, hvordan feira av de Jesu føying, hese første jólene, hver averskan og hver tutning heie Jesu føying inn av hese, inn av tarra løyv. Hver averskan høtte de første jólene, og til evne kvalt, eller det som jóla sannleikin. Talan om de allar første menneskene. Det som jeg husker om nå om de allar første menneskene som hilde jól, hverje våre teg.
For det første var det hiraner av Betlehems marsk, som vi kunne lese om i Lukas kapitel 2, vers 8-20. Og så gjerne vismennene ur Esterlondon, som vi leser om i Matteus kapitel 2, 1-2. Og for det tredje, gamle Simeon, som var i tempelen og Jerusalem, ta og Maria og Josef kommer ved Jesus her, for at omskjere han, som vi leser om i Lukas kapitel 2, vers 25-35, og så Anna Fanuels døtter, som eisne var i tempelen og Jerusalem, ta og Josef og Maria kommer vi Jesus badnen her, ta leser vi eisne om i Lukas kapitel 2. Hese var de allar fyrste menneskene som opplevde de allar fyrste jólene. De opplevde Jesus, da han var nyføtter, eller nykommen til gjerrer. De opplevde å være av røtten sted, til røtteløtene, ta i året som var god, gjørdest menneske. Så kan vi spørre etter, hvordan opplevde de hvordan opplevde hese mennesker, som jeg har nevnt nå, hvordan opplevde hese de allar første jólene, og hva i avverskan heie de allar første jólene av hese mennesker. Evne tjåkon, som jeg har sagt flere fyrr, jóla sannleik. Det evne som jeg ikke har legget dent å ha ukvalt. Jóla sannleik. Vi eier sett okkur sjálfun henda her spurning, hvern tutning hever jóla sannleikin, jóla båskapren, hva gjer jóla evangeliet vi med? Ta i vid skjera, og hetta vil jeg gjerne at tid som lusta, at vi fengar det her som vi nu atle med å sia. Ta i vid skjera jóla båskapen, jóla evangeliet, inn til beina grindina, tjattnena, om vi så kan sia. Ta det at vi kommer inn til sjølvan jóla sannleikan, tjattnena, og i glede båskapen, og i evangelien. Og hvor så jóla sannleiken? Jóla sannleiken hesen, og nu vil jeg at du skal lufta vel etter. Ta neste minutten her. Jóla sannleiken hesen. Det som hendte til første jólene i Betlehem for 2022 åren søgjane, og kurser her alai. Ta badnagrateren hørtest i fjøsenen. Det var hettar at han som var god, han som var åren, han som var skapar i hemsens, hei etter sin egna vilja, tidsi eina radikala avgjør, nevnelige at lada seg fua, inkarnera inn i hendan heim, og gjeras menneska, vita at han tok oppa seg, bæg at vera god og menneska samstundes, og her vi sier han fra seg, og i et avvist tøyerskai, a føra seg fram som god. Vi leser i Filippe breven, kapitel 2, og vers 6 og 6, hes i årene, at han var en så god, råkna han ikke for ran at vera jaunlige gods. Nei, altså sjálvun sies han undantøy, gjør det ikke en så tjenere, og vær menneskjon lyker. Han fikk navnet Jesus, som merker frelsare. Jóla sannleiken. Nå Jesus, hver jóla sannleiken? Han hesen. Jesus vaks opp som vanlige mennesker og i middelen mennesker, og i tøysøyne så steg Jesus fram som maver, og som tjenare menneskens bæge i året og versk. Og ta han var 33 år gammal, ta nåtti hans sønnen livsklimakse, som var høvus endamal hansara, vi føying hansara, eller høvus endamalet vi føying hansara i Betlehem, nemlig at være offraver som båtar offer, som synd offer, og som steggang offer, fyrir manna attena, fyrir te og fyrir meg. Jóla sannleiken. Hvor jóla sannleiken? Vi hesen offre tog Jesus alla synd heimsins. Tøyna og møyna, av sitt egna likam, og samstundes, og hetta vil jeg til at
legger mest til det som jeg nå sier. Samstundes som Jesus hekk av krossen, samstundes så steg han fram for god som offerlampe vi tøynare og møynare synd av sønnen likame. Steg han fram for god som tøyt og mot personlige offer for synd, og ta i Jesus røpte av Golgata, ta fullgjørst, og reis opp fra deion, ta løtene, opplevde god som nekka størst. Ta løtene opplevde god i himle, sama vi sunnen enklon, eine sånn jól. Ta løtene opplevde han tjattnena og evangelien. Ta løtene opplevde god sannleikan og evangelien. Ta løtene sa god, nekka som han langst etter å se, lukka så gjerne byrjan heimsins. Ta løtene sa god, ein prøys for syndaskulde menneskjans vera rindaja. God sa at syndabåd var framt for syndmenneskjans vi offerdeia Jesus her. Og hesen prøyseren som rindaver var av Golgata. Legg mest til hettar. Hesen prøyseren som rindaver var av Golgata, han fevner iver atla synd heimsins. Som Johannes sier da, og i 4. Johannes brev kapitel 2 og vers 2, at han var båd for synder alls heimsins. Og hetta merker at det menneska som tror hæsum, og sånne hjärsta, og einfalt setes og troer alid av hendan vereleikan, av hendan søvelige vereleikan, og jotta sånne trygg for gode, vi sånne egnum, einfalt og åren, til menneska verer av gode i somme løtum, rokna som rattvistgjørt og rensa fra allare synd, og verer forlukt for god, rattvistgjørter og rattvistgjørt i sånne gods og i kraft av offerdeg hans herre. Akkurat som Abraham opplevde for nekven 100 år så gjennom. God vidtja i Abraham, og han kommer ut og kjalten og han sier at det vil være et verkost manaløse kveld, og sier, hikk opp mot i himmelen, og så stjøtten og fjöldene, og så sier God ved Abraham, at så nekvar som stjøttene i himmelen skal avkom tøyt være. Og så stendur. Og Abraham tror gode, og så stendur. Og God rokna i honom til rattvis. Og Paulus, han enderteker hattar flere 100 år settene i Rombraunen, ta han sier, i hokster i Rombraunen, lykka mykje, ta han sier, at såleis som God rokna i Abraham til rattvis, såleis rokna God eisne okkon til rattvise. Ta vi trykva, ikke på stjøtnene, men ta vi trykva båskapen om sånn hans er Jesus Kristus. Ta roknar han eisen i okkon til rattvise, enn som han roknar i Abraham til rattvise, at Abraham troe åren Guds. Hettar jóla sannleikjen. Hettar tjattnan og jóla båskapen. Hettar sannleikjen og evangelien. Hetta det som jólaevangeliet, som jóla sannleikjen hever a bjóa okkon tæra mer. Og verleikjen hesen, at hava vi ikkje sett okkara troar alid og hendan sannleikan, så hava vi alls ikkje oppliva til sånne jólene enn så hiraner av Betlehems marsken, enn så vismenner ur Esterlondon, enn så Simeon og gamla Anna Fana støtter i tempelen og i Jerusalem. Hese mennesker, som jeg nevnte akkurat nå, og som jeg har tås om fyrre talen i eisen, hese mennesker, og legg mest til dette, de så ikke bare badne, Jesus badne, og det som tøtninga vid, vi eier ikke bare å sutja badne, vi eier ikke bare å hava jól, men til Golgata eisene, de så ikke bare badne, men de så badne, og i sånne og sånne fotla profetiska samanheng. De sa seg sjálvan og i badnen. De skilte og fæta av den frelsande sannleikan og i badnen. At nu var sånne Guds komen. At nu var Guds Messias komen. At nu var frelsaren komen. At nu var han komen
som profetane profeterade at han skulle bæra sjuker og pyner okkara, at han skulle være sardur og sårar for brot og miskjer okkara, at han skulle bæra okkara syndadom og syndaskuld til tess at vi skulle være grøtt og få fri. Hettar jóla sannleikin. Hetta var det som hiraner av Betlehemsmarkon tro og sette sitt alit av. Og jóla sannleikin hei slik avverskan av hesar hirar at er sunko og lova av gode. Det leser vi i Lukas 22. Hetta var det som vismennene ur Esterlondon tro og sette sitt alit av. Og jóla sannleikin hei slik avverskan av teir at er gleddost og tilbå av badne og offra av rykar gaver til badne. Det leser vi i Matteus kapitel 2, vers 20-11. Og hetta var det som gamle Simeon, som sa Jesus badne i tempelen og Jerusalem, troe og sette sitt alit av, og jóla sannleikin hei slik avverskan av han, at nu visste han at han var til reier av dødja, til god Messias, Jesus, frelsaren, kommen, og han bæ og han lova i gode. Hatta leser vi i Lukas 2, 22, 32. Og hetta var det som gamla Anna Fanovas døtter, som eisene sa Jesus og i tempelen, troe og sette sitt alit av, og jóla sannleikin hei slika avverskan av hana, at hon lova i gode og vittna om Jesus fyrir öllun som hon møtt. Og så spurningeren til moin og til tøyn. Og det her vil at du skal stekka av. Kvært hever jóla sannleikin gjørst og i tøyn og løyve. Og kvært hever han gjørst og i moin og løyve. Kvært hever han gjørst og i okkara løyve. Vil du tryggva sannleikan om Jesus? Vil du det? Vil du eia hesa glede i det? Nu skal jeg for være liver. Men jeg må se det hese spurningene her. Om du vil tryggva Jesus, så kanst du tryggva av han just hesa løto, just her som du er standtur. Jesus, han er okkar livande høvesprester i det. Og han sitter som høvespresteren av nøye hasaten til reier av frelsa kvantan, eisne te, som trygg kjemer til han. Han er til reier av frelsa til hesa løto, så han er alla reier fyrreika og gjort alt til tøyna frels. Det var det som han gjørte av Golgata. Og nå sitter han av nøye hasaten som høvesprester, og han bojar bæra etter det. Vil du hetta, må vinner, så sita vi Jesus, sita vi Herran Jesus, utunne hjärsta. Han høyre det, han er nærkjøtt her, vi heila i andas. To kanst til dømes, det er stykke spesiell bøn man skal bya, men du kommer til han vidt en ekne i åren, sier vi han til dømes, Jesus, jeg innskjer tryggva av det. Jeg er en syndare, og jeg byer det fire djeva mer mine synd. Jeg tryggva at du døye fyrir meg personlige, og at all min synd er bøtt fire og rensa bostur vi blåve tøynen av Golgata. Frels meg just så lei som i er. Amen. Men vinner, det er ikke årene tjatt her som frelser det, men hettar at du gjever uttrykk fire uten i hjärsta, i for gode, i for Jesus, høvespresten, at du vil tryggva. Og god roknar te som rattvisan, og vi sånne søgnen. Jeg får gjeva her høve til å gjøre hettar her som du sitter i kveld. Skal vi hava en stytla løte hugsa hettar, og tid som er vana bia, som sitter lusta og hitja i sjånvarpe, bia tid fyrir hånden for henne, som i det eller kvöld sitter og lustar og ønsker å bli frelst eller frelstur. Vi har en stytla løte nå, og hesa løtene kanst du venda der til Herren. Han bojar etter der. Vi er den ekno einføld i åren. Det er ikke mer kraft av det her, enn det ser det ut alit av Herren.
Og Herre, jeg ber det så innerlig om at du vil tale vi heile andre tøynen til han eller henne, som kanskje hever vent seg til tøyen og trygg for seg løt. Vil du styrke trunna til vidkommende. Lad vidkommende oppleve en underfull av visse og trunne av te, Herre, og virka til som tøyen gonger er større og større forståelse for jola sannleikanen, for sannleikanen og evangelien, Herre. Og signa til alt de som hava lusta og i kvöld. Signa til frelse, Herre Jesus, det ber de om. Høyre okkara bøn for Jesu navn skuld. Amen. Takk for det.